President, det er tverrpolitisk enighet om at en større del av helseutfordringene skal løses i fremtiden i primærhelsetjenesten. Det var også en av de viktige premissene for samhandlingsreformen, men det krever også at vi har en primærhelsetjeneste som er rustet, både kompetansemessig og i forhold til antallet som jobber der, til å håndtere de utfordringene. Det er noe av det dette forslaget prøve å ta opp i seg. Så har jo også forslaget som bakteppe at regjeringen hadde sendt på høring et utkast til ny fastlegeforskrift, som etter vår oppfatning ikke ville bedre på forholdene, men tvert imot forverre situasjonen. Heldigvis har en gjort endringer der, mye mer i tråd med de anbefalingene som en fikk fra helsedirektoratet, som en i første omgang hadde sett forbi, og også de tilbakemeldingene som en fikk fra Legeforeningen og KS. Men president, det at en har revidert forskriften vil allikevel ikke innebære at den forskriften som nå blir gjeldende vil løse de utfordringene som en står overfor. Når det gjelder fastleger, så er en i den situasjonen at 1 av 3 nå er 55 år gammel. Vi vet at dette også er en yrkesgruppe som ofte ønsker og har økonomi til å pensjonere seg tidlig. Det betyr at vi står overfor en formidabel rekrutteringsutfordring når dette ses i sammenheng med at oppgavene blir større. Derfor er det behov for å møte dette med ulike strategier. Og president, det er ikke mulig å gå gjennom alle forslagene som Høyre her og de andre opposisjonspartiene tar opp, men en kan si at det er 3 hovedforslag. De forslagene svarer til 3 hovedutfordringer. Det første er spørsmålet om rekruttering. Det å gjøre fastlegeyrket mer attraktivt. Det å gjøre det til et faglig utfordrende og spennende sted å jobbe. I form av at det er moderne IKT-løsninger, men også at en forsker mer i primærhelsetjenesten, ikke bare på primærhelsetjenesten. Og å heve kravene til å jobbe som fastlege. Derfor mener vi at, president, at det vil være riktig å sette et fremtidig krav om at de som skal i fremtiden bli fastleger skal inngå i en spesialisering i allmenn medisin. Det vil heve interessen om å jobbe som fastlege, det vil heve attraktiviteten rundt, og ikke minst vil det heve kvaliteten for pasienten, og det vil også innebære en del andre fordeler, for eksempel at alle da vil delta i smågrupper som gir mulighet til for eksempel å få bedre felles praksis når det gjelder innskrivning som et eksempel, eller sykemelding som et annet eksempel. Så er det behov for å se at fastlegen har behov for flere kolleger, men ikke bare kolleger som er leger, men også kolleger som har andre helsefaglig kompetanse, for eksempel psykologer og sykepleiere. Og der er det selvfølgelig fritt fram. Alle kan organisere dette som de vil lokalt og sånt, men det er en del systemhindringer for at dette skjer, og det er spesielt knyttet til refusjonsordningene. Det er jo et stort paradoks at hvis en som pasient er så syk at en må ha poliklinikktjenester på et sykehus, så får sykehuset refusjon hvis du som pasient møter en spesialsykepleier. Men er du litt friskere, sånn at du kan gå til ditt lokale fastlegekontor og møte en sykepleier der, så får han ikke refusjon før han har sett legen i øynene. Totalt ulogisk, og ganske små endringer på det området der, tror jeg president ville satt i gang en fantastisk positiv utvikling i å få fastlegekontor, men der han har også andre helsepersonellgrupper som ville løst mange av folks på en måte hverdagshelseproblemer på en god måte, uten at de nødvendigvis hadde hatt behov for å sette legen. Fastleger som jeg har vært i kontakt med hevder sågar at så mye som 30-40% av det de gjør i løpet av en dag kunne like godt en sykepleier gjort. Det sier også erfaringen fra Danmark, der en hadde nasjonale mål for utvikling av hvor mange fastleger en hadde behov for, men etter at en åpnet opp for å ta i bruk sykepleierne sine kompetanse, så en at nei, det var ikke behov for så mange legene og kommunen ble enige om. En løste flere oppgaver ved å bruke andre. Så jeg håper at helseministeren og regjeringen tar med seg en del av de ideene som fremmes i dette forslaget. Og så er det behov for et kvalitetsutvikling på området, og ikke minst knyttet til legevaktordningen som vi også her tar opp.
det er en del av tjenesten som har ikke fått den oppmerksomhet som det har behov for i forhold til å heve kvaliteten. President. Og så tar jeg opp de forslagene som Høyre er med på å fremme i saken.